Tenk deg tre esker med nøtter. Den første esken har merket pekannøtter. Den andre esken har merket cashewnøtter, og den tredje esken har merket pekan og cashewnøtter. Men alle eskene har merket feil. Hvordan kan du merke hver eske korrekt hvis du bare kan se på en av nøttene i en av eskene?